colors. Summer love. Lonesome dove folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Noen veldig flinke til å få blomstene til å bli så fine. Jeg vet ikke om jeg hadde klart å holde en hage sånn som det her. Fordi at de jo ment å bruke liksom om sommeren og våren og sånn, og da det veldig fint at det liksom det originale, synes jeg. Har du sa at det har litt Det bra å la det gro skikkelig nå som det folk som bor her, vet du, de jo litt bra. Jeg tror det litt sånn kollektivistisk tankegang med litt sånn Helt sikkert. Dette litt kult med Oslo, synes jeg, disse kolonihagene. Absolutt. Når du denne sånn Så det Rodeløkka da, rett ved meg. Ja. Den veldig, veldig. Og så har du en på mot Etterstad. Ja, det også. Ja, det flere. Kanskje vi må gå til venstre. Ja, eller... Det koselig. Synes du det? Ja. Ikke det koselig å gå her da? Må ikke finne på å plukke blomster her da. Og så vi liksom omringet av blokker, ikke sant? Ja, det litt sånn artig. Så de tatt vare på frukttrærne. Det veldig koselig her. Nei da. Så ja da, så sånn går det i dag. Så kom vi ut på et lite torg igjen da. Oi, unnskyld. Jeg tenker ikke at det skulle være greit at det satt liksom en gjeng her og drakk og koste seg. Det ikke sikkert det lov med partys her nå. Det har vært ja, det vel kanskje sånn det har vært også. Nei, ikke den. Det veldig stort på Sogn. Ja. Men du, det den på Sogn, det den som ligger opp på siden og Rotten Gate. Alle den liksom, jeg har den. Første rekke. Og inni der kan du sitte og prate om noe. Morsomt å gå til det. Her kommer det, så du må betale det en sånn. Men altså, det har vel litt, hvis du har gjort mye, så får du vel noe sånn ekstra sånn for det, men du får ikke, jeg tror ikke du kan betale deg. Du kan ikke liksom bygge ut så det blir, skal du tjene masse på det liksom, det kan du ikke. Så den veldig fin og moderne. Det ser nesten ut som en sånn skur. Ja, atrium kanskje. Ja. Kult. Det 4 til 8 til alle. Nå på den på gjerne filter for at det inne. Det
Det er jo koselig. Se her, kan du så dyrke og kommer det mat opp. Chocolate na doon, hugis dito. Tiger. Hugis dito. Hi, Mochi. Hi, Chi. Hi, Mochi man. Hi, Mochi. Hi, dear. Hi, Mochi. Hi, elephant. Hi, Mochi. Hi, dear. Hi, elephant. Varsågod. Mochi, pass deg.
I would say it is a success then. Har du sovet godt, Mochi? Hæ? Har du sovet godt? God morgen, Mochi. God morgen. God morgen, lille venn. Okay. Okay. Mochi. Ja, vi skal det, Mochi. Er du like nysgjerrig i dag, hæ, Mochi?
Var det så gøy her, hæ? Er det så gøy her hos dyrlegen Mochi?